yeah. She a baddie from Cal Poly, from the south side of LA. She should come up to the hills. She told me I'm a player, nah, I just can't catch the feels. But it's lifestyle I got handed, wasn't shit before the deals. For the buzz, before the money, when the world didn't know my name. Used to get shut down by women, why else would I be this way? Used to be a role model, now they tell me that I changed. How the hell am I supposed to find myself inside this place? Cause what I want is something that keeps waking up. I wanna feel your lips when I turn down the bedroom lights. I wanna show you something you ain't never seen. Give me one night, baby girl. Trust me, that is all I need. Yeah. So I'm still at your heart tonight. Take my hand and stand by my side. This story's written for you and I. Up in the stars above the sky. Og yo lads, hva skjer? Vi kommer til en ny episode av Hvordan vinner. Da spiller vi på Fantasy, som faktisk er det nyeste mappet til Puppy Heroes. Og hva satt rett off? Det vi gjorde når starten var en liten sånn bronsje-ting, hvor Markus satt til 2 bronsje. Den nummer 4, det betyr at jeg skal ta en pickaxe. Neste blir 15 bronsje, og så blir det 10 da, for å komme raskest mulig opp. Og for å få de tingene her til å spåne kjappest mulig. Så dette er liksom en liten taktikk her. Jeg må da droppe vekk det her som jeg ikke trenger sånn. Sånn, jeg skal kun ha den her, og jeg skal starte her med en gang. Så det som er greia med nå er at vi gjør en type teknikk som vi har lært av Apple Crew, som forresten deilig er med i, som Turkulfar med handelsserier, Liv og Believe nå, uheldigvis, men slikt skjer. Det som er hovedfokuset her, det er selvfølgelig å få kontroll på toppen, men her i det mappet her så er det veldig mange ekstra ting som gjør deg en liten fordel hvis du ikke klarer å tenke deg til og så forsvare de tingene. Så jeg skal ikke vise deg, og jeg skal vise deg alle hemmelighetene med mappet her nå etter hvert. Jeg skal bare komme meg opp i nå, så det vi gjør nå er at du begynner, han kommer til å ta pickaxen nå. Han kommer til å ta neste blocks, han kommer til å ta mange blocks, og så bytter vi på med pickaxen. Så det er en måte vi driver og bytter på her. Og så kommer raskest mulig opp. Akkurat nå så er jeg litt off her. Jeg fikk alle sammen opp. Vi bare hopper ned. Det er faktisk raskest mulig på spawnet, så ikke tro det er nu hvis du bare gjør det her. Hvis du har en blokk, så ikke kår noen ut for det, men du hopper ned for å spawne raskest mulig. Vi skal nå sjekke hvor mye vi har nå. Vi har 3 iron her, og vi har 4 her. Så det jeg gjør nå er at jeg kommer opp med bue. Det som det sånn er, var at Markus han tok 32 bronsje, og jeg tok... Jeg tok 4, ikke sant? Og da så dere at tingene her respawnet, at det ble akkurat nok en bow. Og det er en måte vi gjør for at vi skal få en best mulig utnytte av alle spillerne, for å få en liten sånn der ordentlig utnytte av hvert eneste bronsje, hver eneste ting på serien, som vi utnytter hvert eneste mulighet. Og det her er en veldig fin måte å utnytte ting på, men også da så legge opp det at når du dør, så vil det være nok der som spawner med en eneste gang. Så nå har vi bue her. Vi kommer til å gjøre sånn som Worldship, og så lage en liten plattform her oppe, siden det er den nye måten. Dette er en sånn type maps du ser på gomme. Og da er det disse taktikkene her du bruker, altså vi kommer oss opp hit nå, vi trenger mat. Det jeg gjorde feil nå var at jeg holdt inne R, altså jeg holdt inne sprintknappen når jeg løper opp, det er feil. Du trenger bare å hoppe vanlig uten å ha noe sprint, da vil du faktisk, da vil faktisk spare på maten da. Så det er liksom sånn der liten greie. Så vi gir her nå nok blocks her sånn, til den, mot sånn til der. Og vi prøver å lage sånn liten ting, det kommer til å se her, cirka nå. Det her er en liten sånn der, hva skal jeg kalle det, en sånn liten måte du bygger ut på for å så forsvare. Forsvarer posisjonene for å få bedre oversikt og bedre muligheter til å dytte ut spillene. Altså, nå fikk vi knocket han. Hvis jeg hadde stått her og gjort det lett frem, så hadde det vært mye vanskelig. Så det her er en liten type, vi kan kalle det en vinge du lager da. Det er mange navn på det, men jeg bare kaller det en vinge nå. Så gjør sånn her for å hindre at folk kan knocke deg ut. Gjerne lage en større plattform, men alltid en plattform på toppen. Og som dere sikkert vet, så er det sånn type ender chest system. Vi kommer til å kjøre det her i dag også. Vi skal kjøre type ender chest system. Jeg må bare si til laget mitt nå, ikke finish gamet for fort. Vi må la det vare. Så det vi kommer til nå, siden den motstanden her er ikke akkurat det beste, så vi kommer til å lage en vare litt, for å så få vist alt det som er nyttig, det du trenger vite da, i Battle Wars. Og det du så han gjorde der borte, han gjorde en stor feil. Han tok også begynner sånn langt opp der, og det som dere faktisk vet er at når du gjør sånn her, og skal prøve å kobbe ned, så er det mye lettere å treffe kobbe på en sånn stolpe enn å gjøre det rett ned, som du ser der. Det er mye lettere det. Så det er en stor tabbe den gjorde der. Vi har bowen forresten. Vi kommer til å droppe bowen til Markus der. Nå tar han bowen. Og får han blocks. Og det vi gjør nå er vi prøver suicide hoppe han dunne her nå for å så få... Åh, det var vår minute. Ja. Vi skal egentlig suicide her. Det så vi har treffet egentlig. Og da har vi dyttet ut. Men jeg skal vise deg nå tingene det er viktig å også sjekke ut. Hvis dere ligger under. Hvis dere holder på å tape den runden her. Hvis dere ser ut som hvis dere ligger an til at dere taper. Så må dere tette for vannet. Veldig viktig, samtidig som det er også tett for her, tett for sånne veiemuligheter som det her, det er en utrolig stor fordel, og bak her så er det litt sånne hemmelige ting, du må tett for den, veldig viktig. Og så må du passe på også, gjør sånn at du ikke får sånne lette muligheter, så lag den på sånn stolpe, gjerne over hele mappet, så
som da ville være mye vanskelig for kobbevev der. Men en liten sånn der, det som blomsten er ute, den var jeg som placet på mappet, så jeg har vært med å bygge det. Jeg var den eneste jeg har satt ut på mappet, den blomsten, og det litt sånn tilfellig at det ikke noen andre blomster. Du ser også noe rundt omkring på mappet, det kun det stedet der. Så det jeg satt ut på det mappet her da, så det litt sånn. Og som du vet, ting av spawner her, vi har en iron, bronze og gull spawner. Og måte for å bygge her oppover, det her er en måte, det ser nå jeg bygger en sånn trippelvei for å få største, for å få lettere sjanse til å komme opp. Men en annen måte å starte på er å starte her og bygge herifra, sånn at vi vil få et litt høyere utgangspunkt da i gamet. Så det vi kommer til å gjøre nå, vi kommer til å vise dere litt grann hvordan man skal ta og så angripe en base på best mulig måte på mappet her. Og som dere sikkert vet, så er det forskjellige måter å så ta ut motstander på. Vanligvis er det en pøl, nå i det siste, men Bedwars har utviklet seg til det nivået hvor at folk går for cobweb i en MLG-setform. Og vi kommer sånn opp, en liten ting det tenker jeg hvis det ligger under, er å så gjøre sånn her, lage en sånn vegg. Hvis det ligger under, hvis det holder på å tape, så lager en sånn liten vegg som det her da. Så det en måte å gjøre på. Og en liten annen situasjon, hvis du ligger under, hvis du holder på å tape en runde, så starter du der, og så bygger du deg mot dem, så lager du større vei med tak over. Jeg kan vise deg et litt eksempel her. Så det du gjør, du bygger bare sånn her mot basen nedenifra, og så legger du på en vei over sånn, så ikke vi kan bove deg. Det en liten mulighet hvis du ligger under, da, hvis du holder på å tape gamet. Så jeg har sagt til spillere mine nå at de skal vente med oss å vinne, fordi vi skal lære å vise alle typer strats. Og det holder på nå. Det du ser gjør der nede nå er at vi holder på å fjerne veien deres. Det er det vi har gjort nå, sånn at de får mindre sjanse til å komme seg opp til oss, sånn at de bruker lengre tid på å komme seg opp til midten, eventuelt ta over posisjonen sin, altså ta over den sjansen for å vinne da. Så jeg tar bed. Vi må ikke vinne med en gang. Så det her gjør vi kun nå. Jeg gjør det kun nå for å vise dere hvordan man vinner på best mulig måte. Så det ser nå, vi har fått et NSS-system. Der ser vi har litt støff. Hvis jeg ber nå om å få tak i, hvis noen har vært der nede, så spør jeg til en pøl, og så videre og så videre. Så går vi og henter til den og legger opp energi, så det funker best. Så det vi gjør nå er, vi må prøve å få ned han der, det tror vi klarer. Så jeg skal vise dere nå, det som er den best mulig måten, som vi ser på der borte, og lærer nå, hvorfor man ikke gjør det. Det er fordi muligheten for Kobub er så mye, mye større. Jeg skal bare si for nå, jeg skal ikke finne seg, la meg gjøre det. Sånn. Jeg bare sier for å vise det nå, for det er mye mulighet. Da har han da gjort en stor feil der oppe. Og jeg skal vise dere muligheten for det her nå. Dere vet at jeg, som sagt, han glemte å feste den der ladderen der nede. Det en liten tabbe han har gjort, men han har gjort en til tabbe også, som ganske, ganske stor og veldig avgjørende. Så bare må jeg bygge bort hvor sagt det for å vise dere den. Som dere ser, han har tettet bedden. Det er ikke veldig ofte man får tette bedden, men vi kan på det mappet her, så er det en litt rar måte å tette bedden på. Jeg kan komme, det har vi ikke noen sånn spesifik måte som vi har på type andre maps, men en liten lett måte å treffe på kobber her nå er at du hopper ned sånn, og du bare gjør sånn. Det er mye lettere å treffe da, enn å treffe på en annen måte. Og så har jeg bare dyttet ut han der. Dessverre døde vi der, men det er liksom, det er et eksempel på hvordan man kan gjøre det. På hvordan man best mulig måte kan gjøre det akkurat her. Jeg skal bare vise deg nå med den starten jeg mente med Markus. Markus. Så du ser nå, Markus, kom. Vis hvordan man kommer seg, vis hvordan man lager vei fra vei rett fram. Så det han gjør nå er, Markus, ned her, på basen vår. Så det vi gjør nå er å komme bort hit. Så skal jeg vise deg nå hvordan man lager vei rett fram på basen for å vise det her på best mulig måte. Så det du gjør er at du starter sånn her, for eksempel, bare bygger deg rett fram sånn her. Nå later vi som de har vunnet, vi later som de vinner det game her nå, og du gjør sånn her. Og det du gjør nå ellers, da er at du tar og så spiller bort det sånn her for å få større mulighet på vei. Og du lager det her som de ser her. Du lager en type sånn platå, sånn da vil du stå under, og hvis de prøver å bove deg, så vil du liksom safe. Det er greit. Så du vil liksom safe deg med å stå der oppe, hvor du kan da gjemme deg under sånn, og de får ikke båret deg ned hvis de hadde stått der oppe. Så det er hvordan du kan komme deg ut av en sånn type situasjon da. Ellers så er det ikke så mye mer som er spesielt på mappet. Det er å ha den kommunikasjonen med å spille og gjøre forskjellige ting. En, pass på basen, eventuelt hvis det er en liten sånn krisesituasjon. Folk står der oppe, en står der oppe konstant, har kontroll der. Noen går for å fjerne veien og irritere dem med andre muligheter, og en går for å pushe, så da har du en som står oppe med ball konstant. En som kan være i basen og fordele støff sånn til en chest, og ha det der systemet og kåle forskjellige ting.
en som står irriterer dem og fjerner veien, og en som går for å finish gamet da. Og det det vi skal gjøre nå, vi skal gjøre på en raskest mulig måte. Sånn, hvis du har veldig langt ute i gamet, og du ser at du ikke klarer å ta cobweb, MLG cobweb, så den beste muligheten da, sånn generelt på hele bedet vårt, det å ta cobweb, nei cobweb sier jeg, det å ta enderpølvin. Og det det vi skal gjøre nå, vi skal ta enderpølvin nå ned på dem, for så da også finner seg hele gamet, så det det vi skal gjøre nå, vi må komme oss opp hit. Men det her, det også for å beskytte deg selv, så at hvis de leder over deg, så kan du da ta oss og gjemme deg bak her, og de får ikke skyte deg ned. Og en liten, sånn, liten hemmelighet nå at hvis du ligger under en situasjon, så mulig sånn at de legger under, du litt sånn sneaky, så bygger du deg oppover sånn her. De har kontroll på toppen, bygger du oppover sånn under her, sånn at vi ikke de ser deg hvis de ikke går ut på kantene. Men det her noe som har funket på gommen, det funker faktisk på veldig mange lag å gjøre den stretten der. Men den ikke akkurat anbefalt for meste, og det må også lage større vei, det utrolig nice. Du vet, vi har fått en kjente Believe-vei, og det anbefaler jeg følger. Jeg anbefaler å lage så stor vei som mulig, så det mye lettere å komme seg opp inn. Du kan dodge, du kan blokke deg inn sånn, for å så overleve, og du kan lage sånne type situasjoner du kan stå inne sånn, hvor du ikke blir knocket ut da. Nå har ikke jeg så mye blocks, men det vi gjør der nå, fjern vei. Det vi gjør nå fjern vei, fjern vei, fjern vei. At nå skal Keba fjerne vei. Nå ser du, nå har de kommet der, nå de i basen vår. Det går helt fint. Det bare for å vise deg. Nå skal jeg vise deg hvordan vi skal prøve å la de vinne. Vi skal prøve å la de lede best mulig. Jeg vurderer nå, hvis vi lar dem komme, vi lar dem ta over toppen. Vi skal nå la de ta over toppen for å så vise hvordan de gjør det her. Vi må bare fjerne veien vår der nede. Fjern veien nede, la dem ta toppen. Så vi skal fjerne veien ned nå, og vi skal la den ta toppen for å vise oss om man kommer seg ut av den situasjonen her. Om man skal vinne situasjonen og holde på tapet. Så nå hadde jeg egentlig gått opp på enderpøl, så hadde vi vinnet gamet. Så lett det. Og that's it. Markus må nå ta oss og begynne å fjerne litt av veien her. Vi skal vise oss en drit i toppen, drit. Ikke ta toppen, ikke ta toppen. La dem få den. Så vi skal prøve å la de få toppen nå, la de vinne. Vi sier for dem, dere kan ta toppen, vær så snill, for recordingen, gjør dere det, laster jeg opp, sånn. Så prøv nå også å la dem få ta toppen, gå til toppen, ellers uploader jeg ikke. Så vi kommer nå til å prøve å la dem få toppen, med vilje, for så vise hvordan man kan vinne på best mulig måte. Så vi gjør nå, vi fjerner den veien her. For så vise, vi skal starte her på scratch, for å vise hvordan man gjør det her raskest mulig da. Så vi begynner å fjerne veien nå, så fort som mulig. Så det skal vise, vise et utgangspunkt på hvordan man skal tape en sånn der tapingssituasjon. Cirka hit. Så vi lager bare grensen vår her da, vi lar det her være sånn. Så må vi la Keva bare komme tilbake, og vi skal bare bli her, bli i basen. Vi skal vise hvordan man vinner om man ligger under. Så det vi gjør nå er, vi skal vise dere hvordan man ligger under når man vinner. For å så, sånn dere lærer det, så det er litt annerledes. Det er litt annerledes taktikk. Vi må bruke nå forskjellige typer måter. De kommer nå til å lede, de kommer nå til å ha toppen, og så ha posisjonen over. Vi kommer til å ha den, altså den dårlige situasjonen, hvor de nå har toppen. Nå har de fått toppen. Og det vi gjør nå er at vi skal stacke oss opp som mulig, så fort som mulig. Vi har enderpølen, jeg kan egentlig bare droppe ut sånn her, for å vise dere helt fra scratch hvordan man gjør det her på best mulig måte. Så det er viktig å fordele alt iron, sånn at alle på laget får det støffet de trenger. Gjerne ha forskjellige typer ting. Jeg trenger bare 4 gull, og så dropper vi det videre ut, for nå har de situasjonen oppe, nå leder de. Vis hvordan man vinner fra å ta over toppen. Først, sånn, så det vi gjør nå er at vi kommer til å vise nå hvordan vi skal ta over den situasjonen her, hvor man skal få toppen igjen, man skal angripe dem herifra da, så det er en liten sånn der, liten måte da, sånn, så det vi gjør nå er, nå har de toppen, nå må vi prøve å ta den over igjen, hvis det er mulig, så vil de nå pushe de, det er litt dumt, og det som er dumt nå er, jeg skal vise deg hvordan jeg gjør her, det er altså viktig nå å ha cover og forskjellige ting, du må liksom komme veldig små rush, altså Markus kommer til å gå først, og så siden han er ikke noe farlig hvis han dør, og vi må prøve å ta over toppen også. Det som er veldig viktig er å pushe smart, alltid tette for deg, og være safe hele veien. Så det som gjør nå er at han prøver å spipe den, det vil si at han prøver å mine blokkene under den, for å så få dem ut. Og vi må bare pushe sånn her, helt sakte, og være helt safe hele veien. Vi holder da altså veien her, vi pusher flere samtidig for å så forstyrre dem, for å få en ubalanse på dem.
og vi prøver også tett oss for oss for å ikke falle ut, siden det veldig viktig, spesielt på gommen her, å ikke falle ut, siden da mister du veldig mye ressurser da. Så det mulig da, å bruke cobwebs, vet, bruke forskjellige typer måter. Altså nå velger jeg, og så setter jeg meg igjen her. Jeg vil også ta den vekk, og så får jeg ta den for å dytte den vekk. Nå ligger han i en litt kjip situasjon, for jeg fikk han av sånn. Og det de har gjort feil nå er at de ikke har noen på toppen. De har ingen på toppen lenger. Det har de liksom tatt med at de ikke har noen spillere på hele toppen. Så nå har vi tatt over toppen igjen, fordi vi pushet flere samtidig. Og i tillegg til det så var vi ikke noen med litt sterk støff, og noen gikk med minus støff, for så da kunne Dustin ut og offre seg da. Så det viktig nå skal han prøve å dytte dem ut, det så vi møte å offre seg selv på. Altså du bare dytter dem ut, og jeg skal bow nå. Nå har ikke de laget en vei med sånn tak over. Bygg vei nede, sånn. Nå har ikke de noen vei med tak over, og det skal vise oss nå med safe, beskyttelse. Med safe beskyttelse, så da ser du hvordan de bygger noe med safe beskyttelse. Det betyr at de skal bygge over, som protection over seg. Og det du gjør nå, når du har toppen i en sånn situasjon som det her. Jeg blir eneste topp. Jeg blir på toppen da. Av oss nå, for vi har vist dere hvordan vi gjør det. Så det du ser nå, de lager en tjukk vei. Nå skal du legge tak over. Tak over. Og det de gjør da, da har de protecta. Da protecter de for at seg selv. Og for at motstanderen ikke skal kunne skyte seg ned. Det er gjerne med vegger også, er veldig viktig. Også stor vei, stor og bred vei, blid vei, ikke sant? Ja. Så du gjør nå, nå ser du de har mistet situasjonen sin. De har ikke noen store veier, så jeg tror det er lett for meg å dytte dem av. Utrolig lett. Og som du ser nå, for å se om det er enda bedre her nå. Så det er mye mer plass å gå på. Jeg kan prøve nå og så få et lite skudd på han der. Han har ikke noe mer vei å gå på. Han er et skudd, så blir han dyttet ut. Det er en liten tabbe du ser fra den motstanderen der. Så det som er viktig nå, når du har kontroll over midten igjen, utrolig viktig da, er å fjerne muligheten for dem til å komme opp igjen. Fjerne veien. Mens vi bygger en sånn safe der nede, så fjerner du veien en eller annen på laget, for å så få kontroll på hele gamen. Gjerne skal nå egentlig en spiller stå på toppen her, og så safe mens jeg går her, så vi ikke mister den igjen. Men alltid en sånn, så vi egentlig har gjort noe feil her, at det er ingen som er på toppen. Men da ser du der, nå har vi laget en safe vei. Mixed, topp, bli der med bow. Så det mixet skal gjøre nå er å gå på toppen. Man skal bli der med bow for å så kunne forsvare mens de andre lager vei der nede. Og jeg nå, jeg tar den irriterende rollen. Jeg er litt for sterk på det, men også miner vekk veien til motstanderen sitt lag da. Og så, det som er greia nå, er du, en sånn situasjon som det er, at du har rod. Det kan funke på samme måte som en bow. Du kan dytte ned, og du kan gjøre det så du tar mye større fall damage. Det som er så viktig er å hjelpe til motstanderen med hele tiden. Være oppmerksom på alt som er rundt deg, for å så kunne dytte meg enkelt sånn som det her. Og mixet kommer til nå å stå på toppen. Vi har hele situasjonen nå, den er helt grei, og vi har en type safe som du ser der borte. Og vi kan egentlig bare fortsette og fortsette med å fjerne veien deres, sånn at de ikke kan komme seg opp igjen. Så det her er en veldig, veldig bra måte, også hvis du ligger under situasjonen og gjør det her. Altså, noen som safer oppe, du er nødt til å ligge under situasjonen, og du vinner situasjonen igjen, da må du safe deg oppe. Du må bygge større vei, bredere vei hele tiden, og for å så få mulighet til å ta dem her. Hvis de har vært smarte nå, så hadde de begynt å fjerne, lagt større vei de også, men det her er det ikke. Så det jeg kan vise nå, jeg kan bare prøve å rodde ut han der. Han så meg ikke, jeg rodde ut av han. Gjerne lage en sånn platå som det er. Nå kan jeg bedt om Energy Chest. Be om å droppe ned. Hvis vi har noen Energy Chest der oppe, kan vi droppe ned til meg, hvor jeg da kan få XS. Dette er veldig, veldig avgjørende. Mind den. Hvor han nå kommer til å mine den Energy Chesten for å droppe meg, så jeg kan liksom få mer og mer støff da. Og da vil jeg eventuelt bli mye, mye mer stacka. For en sånn situasjon som det er. Så han kommer nå til å gå bort hit. Han bygger seg bort mot meg nå. Han går bort her. Jeg prøver å peke på her borte så han forstår det. Hvis jeg hadde snakket med noe så kunne han forstått det. Dropp derifra. Nå kommer han til å droppe ned til meg. Så jeg må være veldig rask nå. Dette er veldig risky. Men jeg prøver det så fort jeg kan. Og så mulig at jeg får droppe en energy chest hvor jeg kan få da støff. Så nå dropper mixet ned en energy chest til meg. Hvor er den? Jeg bygger meg litt bort her. Sånn. Og så skal jeg få ned en energy chest drop her. Hvor ble den av? Jeg tror ikke jeg har fått den enda. Det setter den farten her, men det er egentlig det som er, eksempelet da her, er at han skal kunne møte for å droppe en energy chest med meg. Hvor jeg da kunne spurt om å få en endepull eller noe sånt, så jeg kan endepulle rett inn i basen. Men en situasjon som den nå, så ser du vi er her. Vi må prøve å få ut ham med bow, få ut de stacka spillerne. Han ser ikke så veldig dreven ut, så vi tar oss bowra ned, prøver å gjøre han lov, prøver å skremme han. Vi kan gjerne bygge oss bortover, men vi må være raske. Vi må være veldig raske i oppmerksomheten. Så vi bygger oss bortover nå. Han ser meg igjen. Vi stopper opp, vi kan gjerne safe oss litt mer, men nå velger vi å hoppe ned. Vi tar MLG cobweb. Skyter han, prøver å holde han unna, derfor skal du ha fiskestang. Lettere, nå har vi situasjonen igjen, så nå får vi bedden. Vi miner oss inn, veldig viktig nå, gommet er å tette seg igjen, selv om du så bedden en gang, tettere igjen, får du bed.
Og nå med at vi har sånn en fin vei mot den, så er det bare rett og slett å gå og ta alle sammen så fort som mulig. Så vi får delt først her. De andre har ikke så mange muligheter nå på å gjemme seg. Nå ser du hele laget mitt, de pusher ganske bra. Og vi har rett og slett vunnet, vunnet det game her. Så dette her er hvordan vinne, hvordan vinne fantasy på forskjellige måter, hvor du ligger under i situasjoner, hvor du holder på å lede, og hvordan det er bare å vinne fra start av. Så veldig viktig nå, bare ta det opp fort med dere, er å ha et godt team. Du må gjerne samarbeide med team, gjerne snakke med for å få ordentlig team system. Fordele oppgaver sånn at noen gjør det, noen gjør det, noen gjør det. Safe deg, bygge safe veier, sånn du har mindre sjanse for å falle ut og liksom ta opp posisjonen din. Driv med et energy system som gjør at mulighet for å dele chester rundt noen grupper, fordele støffer rundt noen raskest måte, og så bruke, lage et system på når du skal gå, når, hvor mange blokks det tar for at du skal få bow etter du har dødd, for så få best mulig fortgang inne for å liksom, ja, gå, altså la det gå rundt istedenfor at du skal hakke og sånt, som vente og sånt. Og få mest mulig effektivitet og mest mulig ut av hver eneste spiller. Så det her er litt sånn gommestrats blandet med PP Hero Stress, den er litt forskjellig på type maps, men det her er hvordan du vinner, basically, fantasy på forskjellige typer måter og under forskjellige typer situasjoner. Så jeg håper jeg likte denne videoen her. Sleng gjerne inn like, sleng gjerne en måte hvordan du vinner, hva du har gjort annerledes. Og ses vi i neste episode. Peace out. Jeg elsker deg, Cecilie. Ha det! Suck my dick, suck my motherfucking dick.